Ja, da har vi samlet for nok et drypp fra Efeserbrevet. Og det verset vi holder på å dvele litt ved, det er så fint at jeg kjenner jeg har ikke lyst til å forlate det helt. Jeg må si litt mer om dette, at han har forutbestemt oss til å få barnekår hos seg ved Jesus Kristus. Det er et hav av lykke i dette med barnekår hos Gud. Hva innebærer det? Jo, det mest innlysende er jo at da blir jo Gud vår far. Og det er sånn at ingen familiefar kan egentlig helt gi et sant bilde av hva det vil si å være barn av Gud og ha Gud som far. Selv den mest oppoffrende og kjærlige far blir et veldig svagt bilde av den himmelske far. Kanskje det bibelvers som best kan vise oss hva det vil si å være barn av Gud, det er den bønnen som Jesus lærte disiplene sine å be. Det er barnets bønn. Han viser her hvordan du skal få lov til å tenke, hvordan du skal få ha det, og alt det du skal få lov til å spørre din far om, og forvente av han. Det er bønnen Fader vår, eller vår far i himmelen. Det gleder altså vår himmelske far at du forventer dette hos han. Bare ta den ene bønnen her nå. Gi oss i dag vårt daglige brød. Alt vi trenger til livets opphold. Ikke luksus og et lettvint liv, men daglig brød. Nok til dagen i dag. Sånn er det jo for barn også. Ingen av de som forventer at du innrede et svært kjøleskap på barnerommet med fryseboks, og de er sikre på at de har mat fremover. Nei, de stoler på at mor og far gir dem nok for hver dag. De lever i glad trygghet over at far og mor dekker deres daglige behov. Ikke den ting er for stor, og ikke den ting er for liten, at ikke din himmelske far vil svare, vil lytte, han vil svare. Å være barn er altså å eie denne daglige retten hos din allmektige skaper. At du hver dag skal få lov til å be Fader vår, gi meg i dag mitt daglige brød. Han som er opphavet til alt, skulle han ikke vel kunne gi oss litt brød? Glem ikke det når pengebekymringene blir sterke. Når helse blir skral, økonomien dårlig, du mister jobben. Når Gud kaller deg til offer og forsakelse. Når gaven skal gis til Guds rike. Eller når myndighetene strammer inn, sånn at ikke de vil gi støtte. Offentlig støtte til kristne lag og foreninger. Skal du huske at du er barn av han som teller dine hårstrå, som sier så varmt, vær derfor ikke bekymret og si hva skal vi ete, eller hva skal vi drikke, eller hva skal vi kle oss med? For alt slikt søker hedningene etter, men deres himmelske far vet at dere trenger alt dette. Guds barn jeg er, med undring jeg ennå det sier. Guds barn jeg er, min Gud er det sanning jeg sier, synger de i sangen. Ja, Gud, du selv det sier.